Hei alle sammen. Dette er enda en del av selskapet Autodox videoinstruksjon om hvordan skifte bildeler. I denne videoen viser vi hvordan du kan bytte en LED på Volkswagen Transporter T4 på egen hånd. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Løsne hjulfesteboltene. Bruk en pipenøkkel nummer 19 løsne klemmemutteren på strekkstangen. Bruk et spesialverktøy for å ta spissen ut. Bruk en fastnøkkel nummer 24 løsne låsemutteren som fester trekkstangen til strekkstangen. Skru enden av strekkstangen. Skru på en ny strekkstang ende. Stram klemmemutteren på en ny strekkstang ende. Stram strekkstangens låsemutter. Installer hjulet. Sjekk og juster hjulinnstillingen om nødvendig på Volkswagen T4. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Abonner på Autodox kanal for å ikke gå glipp av nye videoer. Hvis du likte denne, trykk på lik-knappen og med vennene dine. Ha en fin dag!